Velkommen til The Paradigm Academy og dette online-kurset, som en introduksjon til healing. Mitt navn Melinda, og jeg kommer til å guide deg gjennom dette online-kurset. The Paradigm Academy et utdanningsinstitutt som grunnlagt av Jillian Gottfredsen. Og vi jobber for å fremme høyere bevissthet, metafysikk, spiritualitet og åndelighet. Ved The Paradigm Academy så har vi jobbet med healing og energiarbeid i over 40 års tid. Og vi jobber primært med kurs, utdanninger, skriver fagbøker, utvikler apper og holder foredrag innenfor våre fagområder som healing og helsefremmende arbeid. Vi sier ofte «Magic begins where logic ends». Ved The Paradigm Academy så jobber vi holistisk, vi tenker helhetlig og ser på at alt henger sammen og alt en del av en større helhet. Vi jobber også helsefremmende og utforskende, og det viktig for oss å hjelpe mennesker til å frigjøre sine ressurser, slik at de kan ta i bruk sine ressurser når de trenger det. Vi jobber også transformerende og utviklende, og for oss det viktig å være løsningsorientert og ha en stor visjon for healing som fagområde. Ved The Paradigm Academy så tilbyr vi kurs og utdanninger som skal hjelpe mennesker som ønsker å foreta eller å fortsette sin personlige evolusjonsreise innenfor høyere bevissthet og energiarbeid. Vi som jobber ved The Paradigm Academy Jillian Gottfredsen og Melinda Merunada. Jillian engelsk og har bodd hele sitt voksne liv i Norge. Hun doktor av metafysikk, så hun har også en PhD i Metaphysical Sciences. Og så har hun en master's degree i Metaphysical Sciences. Jillian spirituell lærer, fagutvikler og mentor-coach. Og hun har mer enn 40 års yrkesaktiv erfaring innenfor sitt fagfelt. Og så hun et forbilde for mange og lidenskapelig dedikert til sitt arbeid. Og jeg heter Melinda Merunada og jeg finsk og har bodd snart 19 år i Norge. Jeg fysioterapeut, hovedfagspedagog og har mastergrader i psykologi, pedagogikk, medisinsk vitenskap og i folkehelse. Jeg har også en PhD i metafysikk, og jeg spirituell lærer, fagutvikler og klassisk ballettdanser. Og i dette kurset skal vi ha fokus på healing. Hva da healing? Healing kommer fra engelsken, og det et engelsk ord som betyr å gjøre hel, hele eller helbrede. Healing brukes ofte i mange ulike former, og det har vært praktisert i alle ulike kulturer siden førhistorisk tid. Når vi arbeider med healing så har vi også en intensjon om å fremme, forebygge og ivareta helse og livskvalitet. Hensikten med healing også å gjenopprette balansen i det menneskelige energisystemet. Nøkkelen til healing handler om å avdekke årsakene som ligger bak obalanse og plager. Og det alltid en bakenforliggende årsak til at ting skjer. Så hvorfor jobber vi da med healing? Og det for at vi skal kunne avdekke nettopp denne bakenforliggende årsaken. Innenfor helse så det ingen symptom som oppstår plutselig. Når vi bringer årsaken inn i bevisstheten og så fjerner den, så blir energisystemet bedre i stand til å bruke sin egen innebygde visdom til å regenerere og reparere seg selv. Og hva da egentlig en healer? En healer kan man si at det en person som bistår andre mennesker til bedre helse, velvære og livskvalitet. Healere kan benytte mange ulike metoder, og man kan ofte si at den mellommenneskelige relasjonen mellom healeren og klient veldig viktig i arbeidet med healing. Man kan si at en healer som en energiarbeider som fungerer som en katalysator og med på å igangsette andres egne iboende, helbredende evner. Og det viktig å huske at en healer helbreder ingen. En healer kun en katalysator som hjelper til i prosessen. Og hvordan fungerer healing da som en katalysator, eller hvordan fungerer healing? Healing en naturlig evne som alle kan videreutvikle og styrke. Og som behandling healing en mellommenneskelig behandlingsmetode, hvor man jobber med berøring på kroppen,
eller i energifeltet, nær kroppen. Behandlingen i healing skjer både verbalt, såvel som ikke-verbalt, og det retter seg mot helheten. Det kan skje på mange ulike måter, og det er veldig viktig at den som utøver healing har fagkunnskap og erfaring til å praktisere etisk, helsefremmende og profesjonelt. Og hvordan kan du da få glede av kursene og utdanningene ved The Paradigm Academy? De kan hjelpe deg til å skape hensikt og større mening i livet, og de kan også hjelpe deg til å finne indre fred. Og kursene kan hjelpe deg til å fremme mentale og emosjonelle ferdigheter som er viktig i livet. Og det kan hjelpe deg til å oppdage personlig healing-potensialet og oppdage skjulte indre styrker. Og det kan hjelpe deg til å oppleve mer av ikke-dømmende aksept. Og det kan også hjelpe deg til å utforske bevisstheten. Det som er viktig å huske er at programmene er ikke evidensbasert kunnskap, og de lener seg ikke på vitenskapelige beviser. De tilbudene er ikke alternativet eller alternativet til annen utdanning og eller behandling. De er en supplerende verktøykasse med kroppssinn-åndprosesser som har til hensikt å gi den reisende en dypere opplevelse av og forståelse for tilværelsen, tilstedeværelse, livskvalitet, mestring og helsefremming. Og noe av det aller mest spennende vi gjør, det er healerskolen, som er en ettårig utdanning. Healerskolen ved The Paradigm Academy gir en kvalitetssikret opplæring i healing og metafysikk, og det leveres av erfarne, høyt utdannede fageksperter. Den ettårige healerskoleutdanningen er en spennende reise for mennesker som vil ha noe mer, som vil bli inspirert til å frigjøre sin indre styrke, utvikle seg selv, og finne nye løsninger i livet. The Paradigm Academy kan være med på å hjelpe deg til å oppdage hvordan du bedre kan mestre ditt liv og dine utfordringer. Du kan lære hvordan du kan identifisere, aktivere og frigjøre dine indre ressurser. Og ved de ulike kursene ved The Paradigm Academy så går vi inn på livets store spørsmål. Vi er veldig opptatt av det helhetlige, det mystiske, det åndelige perspektivet i helsefremmende arbeid. Du vil lære både urgamle såvel som moderne metoder som bringer deg i kontakt med din personlige kraft og styrke. Og hvis du vil jobbe profesjonelt med healing, så er healerskolen tingen å gjøre. Når du gjennomgår healerskolen, så kan du få opptak som registrert healer i Nordic Healing Association etter fullført utdanning. Og Nordic Healing Association stiller strenge fagkrav til medlemskap. Og når du blir medlem i NHA, så kan du siden registrere deg i offentlig register i Brønnøysund og få MVA-fritag for dine healing-tjenester. Og ved healerskolen så lærer du å utvikle dine egne evner. Du vil lære hvordan du på en strukturert og profesjonell måte kan bidra til både støtte, stimulere og aktivere et annet menneskes iboende kraft og ressurser. Og du kan også bli tryggere på dine egne evner. Ved healerskolen så jobber vi med et omfattende pensum. Du vil lære alt fra grunnleggende healing, paradigm healing, terapeutisk kommunikasjon og motiverende intervju. Så vil du også lære mer om selvhealing og selvbehandling. Og du vil lære mer om mindfulness og meditasjonsteknikker for bruk i healingøyemed. Og så vil vi jobbe med sjamanistiske teknikker, krystallhealing, nevrotapping, og du vil også få et innblikk i universallovene og hvordan alt henger sammen i universet vårt. Så vil du lære om aromaterapi og healingmassasje, og så er det viktig å ha litt grunnleggende kunnskap om holistisk anatomi og fysiologi, om hvordan kroppens prosesser fungerer. Og du vil også lære mer om tidligere liv og regresjon, og få mer opplæring i klarsynthet og mediumskap. Og så er det veldig viktig med praksis, og også kurs i vekstfag, vitenskap, etikk, kommunikasjon og samfunnskunnskap for en alternativ eller profesjonell utøver. Så du lærer om en rekke healingfaglige temaer når du studerer ved healerskolen. Du vil få en smaksprøve på mange ulike temaområder, og du fyller opp din egen verktøykasse.
du får kvalitetssikret faglig påfyll. Og dersom du ikke går hele healerskolen, så har vi også mange selvstendige online-kurs ved The Perdam Academy. Vi har grunnkurs som gir deg grunnkunnskapene i hva healing er. Du kan også lære mer om husrens, The Healing Home, universallovene, selvhypnose, aromaterapi, klarsynthet, mediumskap, krystallhealing, mindfulness, healingmassasje, holistisk anatomi og fysiologi, indisk hodemassasje, hypnoterapi eller bli sertifisert hypnoterapeut, positiv psykologi eller til og med bli sertifisert helse- og livsstilsveileder. Og vi har også vekstkurs for behandlere av ulike slag, som er veldig viktig og nyttig. Og de ulike kursene og programmene som vi tilbyr ved The Perdam Academy, det er et supplement til all annen utdanning og en personlig, subjektiv reise. De er ikke evidensbasert, og de kan ikke måles, telles, veies eller evalueres av andre enn deg selv på nivået av innsikt, forståelse og resultater. Og for de ulike kursene og utdanningene som du tar ved The Perdam Academy, så får du CPD-poeng, og CPD står for Continuous Professional Development. Du får alltid utstedt både CPD-bevis og eget kursbevis for de ulike kursene og utdanningene. Vi har mange ulike kurser og utdanninger, så dersom du lurer mer på healing og hva som passer deg, så er det bare å ta kontakt med oss. Du kan ringe oss, skrive oss eller møte oss når vi har ulike kurs eller evenemanger på Bygdøy i Oslo. Takk for at du lyttet på, og vi håper å høre fra deg snart igjen.